Gjennom århundrene har lofotværingene overlevd under alle slags forhold, bare ved hjelp av torsk. Hva er hemmeligheten? Det viser seg nå at torsken er faktisk så næringsrik at bare det å holde i den virker lindrende på de aller fleste plager. Sivert, hold i torsken! Kos meg! Det går bra. Det er ikke menisken. Men torsken kan også hjelpe til når smerten er på innsida. Det er jo bare det at jeg ikke elsker deg lenger. Se her. Hold i torsken. Du er jo en veldig god gutt, du, Olav. Så det kommer nok en dame til deg også. Det fungerer til og med på rare svensker. Ja, det føles ikke bra. Jeg har knust stanga. Og vi må fare hjem i morgen. Så det er jo ikke bra. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre, faktisk. Hold i torsken. Nå kjennes det bedre. Også næringslivet bruker torsk. Du har sparken. Vi har nettopp bestilt oss tur til Fuerteventura. Hva gjør jeg nå? Hold i torsken. Det blir jo bedre å slippe til noen yngre krefter. Det blir litt fart i produksjonen her. Ja, lofotværingene kjenner til alle fiskens hemmeligheter. Ikke minst vet de hvordan han skal foredles, sånn at han smaker aller best. Med ekstra mye fisk, og bare naturlige råvarer. Lofoten, rett fra havet.